Vel 7000 mennesker strømmet altså over brua til Kalvøya I løpet av dagen. Her var kvinneaktivister av alle slag, tett fullt av menn og barn. Det verdt å merke seg at på Kvinnekulturfestivalens største arrangement så var også menn velkomne. Velkommen til Kalvøya! Herved erklærer vi slutten på... Kvinnekulturfestivalen for åpnet! Det var imidlertid kvinnen som hadde hovedrollen. Her representert ved sangerinnen ANISETTE I den danske gruppen Savage Rose. Her var kvinner med et bevisst forhold til kvinnekultur og kjønnsrolledebatt så langt øyet kunne rekke. Likevel, midt I denne festivale kjønnsdominans, så fantes det menn som ikke nøyde seg med å sitte som passive tilskuere. Arbeidsgruppen FAR, for eksempel, de mener at kvinnene må ville likestilling også når det gjelder foreldrerett, I og utenfor ekteskapet. Vi mener det at fedres rett til sitt barn en videreføling av likestillingskampen. Vi har full sympati for kvinnens kamp for likestilling ut av det samfunnet, men en annen side av den samme kamp mannens rett til samme ansvar for barn som kvinne. Ja, det at menn stiller opp med egne stands på en kvinnekulturfestival, det kan jo overraske noen. Dere glad for det? Altså, jeg synes egentlig det ikke har noe her å gjøre, I og med at det en kvinnekulturfestival, og I og med at mennene markerer seg hver dag ellers I året. Men at mennene tar initiativ til å forandre sin mansrolle, som kvinneinntrykkene, det greit nok. Vel skjermet for voldsomme kulturinntrykk, kvinnesak og mannesak, så oppdaget vi barna. De fant tiden inne til å snekre seg en liten båt for sommeren, eller så kunne de kaste seg ut I 30 meter vannmaling. Enkelte kritiske røster mente at det stort sett var kulturfestival for de profesjonelle dette. Dessuten hadde de profesjonelle med seg menn på laget. Denne fredelige lille ringdansen var I hvert fall kulturutfoldelse på grasrotplan. Selv om vi skal innrømme at det var ikke mye kvinnekultur på det planet vi fikk presentert på Kalvøya I dag. Savage Rose. Her var kvinner med et bevisst forhold til kvinnekultur og kjønnsrolledebatt så langt øyet kunne rekke. Likevel, midt I denne festivale kjønnsdominans, så fantes det menn som ikke nøyde seg med å sitte som passive tilskuere. Arbeidsgruppen FAR, for eksempel, de mener at kvinnene må ville likestilling også når det gjelder foreldrerett, I og utenfor ekteskapet. Vi mener det at fedres rett til sitt barn en videreføling av likestillingskampen. Vi har full sympati for kvinnens kamp for likestilling ut av det samfunnet, men en annen... Vel 7000 mennesker strømmet altså over brua til Kalvøya I løpet av dagen. Her var kvinneaktivister av alle slag, tett fullt av menn og barn. Det verdt å merke seg at på Kvinnekulturfestivalens største arrangement så var også menn velkomne. Velkommen til... ...tiden den samme kamp mannens rett til samme ansvar for barn som kvinne. Ja, det at menn stiller opp med egne stands på en kvinnekulturfestival, det kan jo overraske noen. Dere glad for det? Altså, jeg synes egentlig det ikke har noe her å gjøre, I og med at det en kvinnekulturfestival, og I og med at mennene markerer seg hver dag ellers I året. Kalvøya! Herved erklærer vi slutten på... Kvinnekulturfestivalen for åpnet! Det var imidlertid kvinnen som hadde hovedrollen. Her representert ved sangerinnen ANISETTE I den danske gruppen